Jeg heter Anette Sandbu og jobber som produksjonsleder i Clockwork. Her har vi fasiliteter som for eksempel 200 kvadrat med grønnskjermstudio. Clockwork produserer i hovedsak reklamefilmer på alle flater. Når vi jobber såpass effektivt som vi gjør her på huset, så er det ekstremt viktig at vi har det utstyret som holder samme tempo som oss. Mitt navn er Andreas Martin Aanrud. Jeg er CTO i Skjerven AS, som har 8 underselskaper, og ett av dem er Clockwork. I Clockwork så er det 3D-animasjon og rendering som er i hovedsetet. Det har vi heldigvis nå klart å effektivisere mye mer med de nye arbeidsstasjonene. De nye HP Z840-maskinene, så opplevde vi en 70% bedre ytelse på 3D-rendringen vi gjennomførte. Det var generelt mye, mye raskere. Vi landet på HP mot alle de andre. Det vi fant da var en stillegående maskin, men allikevel som hadde kraften som et svært beist. Når vi letet etter og bencha forskjellige maskiner, så var det Dustin som kom først på banen med en demonstrasjon som presterte veldig bra. Vi følte at de hele tiden var på ballen med oss, så vi hadde en veldig positiv opplevelse med Dustin som leverandør. Så den service og supporten som vi har hatt der med både HP og Dustin har vært eksemplarisk.